Hjertelig velkommen til Vinn eller forsvinn, Bjerke en tirsdag V75. Vi koser oss I studio, vi to stykk, så har vi med en tredjepart på Teams eller hva det Og Jørgen, du kan jo egentlig begynne, for vi har en stor favoritt I V75 1. Olav Mikkelborg opp på nummer 2, Alm Randers 70%. Hva sier vi? Du kan bare trykke den grønne knappen du, Kasper, foran Randers. Han blåser til T for å komme til å vinne dette løpet her. Han var, det har vært kanskje karrierens beste løp sist, og nei, jeg ser ikke helt hvem som skal slå med disse forutsetningene her. Det var et fint løp, nummer 2, Alm Randers. Han så veldig bra ut sist på Jarlsberg. Da gikk han 22-1, og skal sies at Jarlsberg-brannen var lynrass den dagen der, så vi skal vel ikke henge oss alt for mye på tida, men det så ut til å være en god del igjen, og han står såpass bra til at han kommer til å ta teten. Det som imot at han innimellom har mistet travet til slutt, men nå har han virket veldig stabil og fin I lang tid, så jeg tror på en toppmulighet. Ja, jeg tar den kjipe der I og med at det han 70% og nummer 7 Bjørn Borg og 10 Ramstad Kristian hester som går veldig fort på en sprint hvis de har dagen, særlig Ramstad Kristian jo veldig opp og ned I prestasjonene, men sist så var den positiv, amerikanervogn nå Alm Randers selvfølgelig den desidert mest sannsynlige vinneren, men rødt I og med at han 70% og vil bli stor favoritt. Så skal vi videre til V75-2, da det hester som en del ustartet hester, Anders. Nummer 11, Circle of Life, en ganske markant favoritt, 50% I øyeblikket. Ja, det. Jeg vet ikke hva den kommer til å ende på etter hvert, men den var inne og så prøveløpet, og det var imponerende. Gikk 14 blank siste 1000, 12 siste 5 på en enkel måte. Nå prøver jeg ikke å trykke grønt og spille banker på nest jeg aldri har sett I løp, men ut fra prøveløpet å dømme, så dette en veldig god hest, og Kim Pedersen kjørte jo litt I prøveløpet, og jeg tviler på at det legger seg, og jeg tror de satser på å kjøre med for seier, og at den har en toppmulighet. Det vanskelig å se noe annet så her som kan gå såpass som det 11 Circle of Life gjorde I prøveløpet. Jeg helt enig, jeg så det prøveløpet, gikk vel cirka 14 siste 1000 uten å være etteren, virket som det var kraftig kapasitet der, og så det en selvfølgelig, plutselig så det jo en annen debutant som kan veldig mye, men det virket som det var veldig mye å gå på. Litt spennende med nummer 8, MH Hot Cash, som jeg vet vant en lokalkjøring for 2 måneder siden cirka, som mot en del ganske gode hester. Men når den var såpass imponerende I prøveløpet, da, favoritten, så den grønn. Hva tenker du, Jørgen? Jeg enig med dere at Circle of Life det en banker, søstra til Global Bread to Win, imponerte voldsomt I dette prøveløpet, og det kun nummer 5 Brasil Boko som imot slik jeg ser det. Det gått litt ord om denne Brasil Boko som Jan Christian Wåhle sender ut, men slik inntrykket var på Circle of Life, så det en vinner. Deilig. Så skal vi videre til V75-3, nummer 6, Valleprinsen. Også ganske stor favoritt. Vil du fortsette, Jørgen? Jeg trykker rødt på nummer 6, Valleprinsen, denne gangen. Her, han imponert voldsomt, men stod 20 meter foran 5 Monrad det siste de møtte, så Monrad var ikke så langt bak I kassa. Nå, ja, han har kanskje mer utvikling I seg, Valleprinsen, men urutinert bak der, så det mange som kan kjempe om seieren, men to banker allerede. Jeg skal prøve å gå imot Valleprinsen denne gangen. Ja, det to banker allerede på meg, og han litt kaklete fra start, Valleprinsen, men en utrolig fin hest. Han en bra treåring, men som Jørgen var inne om, med Monrad, den hadde 20 meter tillegg sist og gikk på utsiden, men nå det jo Conny opp I stedet for Erik. Det mulig at de 20 meterne ligger igjen der, men 5 Monrad jo I hvert fall bra I den siste starten. Valleprinsen en riktig favoritt, men det får være måte på mange banker vi trenger. Ja, det jo vanskelig med samlebonger på, når det V75 og sånn. 10 Bjørli-faksa, Vidar Hop har jo vunnet med den før, og den jo en viss galopprisk selvfølgelig, men det en bra hest, så det ja, nei, for mye med 55%. Så skal vi videre, hvor det en litt mindre favoritt, en litt mer jevnspilt. Det nummer 5, 25 Bekken, som jeg kan begynne med. Jeg utifra prosentene så det interessant, men det blir likevel rødt. Synes det litt spennende med nummer 2 MH Get On My Level, som innledet med noen seire, men går ned en klasse sånn jeg tolker motstanden den har møtt sist og den møter nå. Så det vel den mest spennende akkurat nå.
Ja, nå er det spillet for lille, veldig lite. Det er nå 82.000, så prosentsatsene tror jeg ikke vi skal henge oss alt for mye oppi. 5% i farbekken, etter kastrasjon sist, så utrolig fin ut. Han ble kjørt defensivt i køen. Det løste seg litt til slutt, og da avsluttet han veldig bra til tredjeplass. Så er han helt og riktig og bra favoritt, men Kasper har vært innom to. Jeg må get on my level, jeg kommer til å doble med den, så blir mye av spillet ligger på 2 og 5 her. Ja. Jeg synes det er mer åpent enn som så. Jeg synes det er flere andre her som kan melde seg på inn i dansen. Siv Devilish, første gang skoles rundt om for den sin del. Superspennende. Det er fire Supreme Sun, synes jeg egentlig leverte et godt løp sist i Jarlsberg Grand Prix hoppavdeling. Kvalifiseringen møtte en helt annen motstand da enn den den gjør nå. Og så er det toppform på nummer 12, Stemai Harley. Det er et vanskelig utgangsposisjon, men kommer til å bli veldig lite spilt denne gangen her. Og så skal vi videre til Vestutvem 5, Jørgen. Nummer 1, Shirley Frøkna, favoritt. Ja, den blir helere for min del. Jeg har ikke til å stole på i det hele tatt, nummer 1, Shirley Frøkna. Jeg synes det er litt spennende med nummer 6, Havan Lotta, ut i regi Geir Kile, av med franskoa på. Den spennende å se hva et miljøbytte kan ha gjort der. Åtte Hasselinda, Kato Antonsen, fått voldsomt dreisen på, og ja, den må helt klart med. Og så er det litt spennende. Skoles rundt om på nummer 2, Britt Lina Øko, som står fint til med hopen der. Jørgen har vel nevnt de fleste objektene, Sjølefrøkten, og hun er ikke det å stole på. Jeg liker nummer 11, Tina da. Veldig spennende hest med Hans Christian Holm opp. Synes du hesten gjorde det godt mot Pavetore sist, og egentlig gått mange fine løp, så det er vel den hesten jeg kommer til å sette først i løpet. Helt enig, jeg setter nummer 11, Tina da først. Den er jo veldig stabil, er jo topp 3, topp 4 hver gang og gjør fine prestasjoner, så det er vel ikke bare for den å vinne, men det er den jeg setter først i et åpent løp. Så er det V75-6, og da er det nummer 5, Kleppe Tuo, som er favoritt, Anders. Ja, hun er favorittspilt, og gikk vel egentlig greit på Bjerke sist mot forholdsvis bra hester, men her liker jeg nummer 12, Rockneblis. Jeg synes denne hesten gjorde et meget bra løp mot Fyri sist på Bjerke, landet på 25-3 og gjorde mye av jobben selv, så den har motstandsmessig et helt riktig løp. Nå er det et dårlig startspor, men det er lenge siden den har hatt så fint løp, og så er jeg litt inne på nummer 8, Smerappa. Nå blir det veldig mye dårlig spor på meg her, men Smerappa har litt kapasitet i bånd, og hun er veldig lite spilt akkurat nå. Jeg forventer vel at hun kommer til å bli spilt opp en del. Jørgen? Jeg kan fortsette. Jeg blir rødt på Kleppetua sin del. Jeg kan dra frem flere hester. Anders har tatt to av de jeg tenkte å prate på. Men ni Lesja Prima, det er voldsom fart i hoppa, og klarer vi det håp å få de rette ryggene, og hun kan få sitte på speed helt til slutt, så er ikke hun så dårlig. Altså 2,5% på den nå synes jeg er høyinteressant, og så litt det inntrykket sist på nummer 6, Værdals Susi, den kan fort komme her. Nei, jeg er helt enig. Det er et vidåpent løp hvor det frister med alle knappen, rett og slett. Hvor er den knappen? Alle knappen, ja. Det skulle vært en sånn der mellom en blå en, som vi kunne tydeliggjort litt. Ja, prøv å få inn det. Ja, vi må fornye konseptet. Og så V75-7, da Anders Hennesiam, som var et kjempetalent, og er jo fortsatt en veldig bra hest. Treåring som talent. Nå er han 5, er det vel? Ja, og han har ikke vunnet siden han vant E3-finalen som treåring, så det begynner å bli en stund siden siste seier på nummer 5, Hennesiam. Nå har han vist litt form. Hestene til Holt er litt på gangen. Midtlyng og Holt har slitt litt med stallformen en periode, men nå ser det litt bedre ut. Jeg synes hestene presterer bedre nå, så det er en bra mulighet. Men nummer 2, Brage Hindø, endelig fått et bra startspor, står greit til. Fikk ikke noe sist, men det var jo et tøft selskap på Berke. God nok et sånt lag som det her. Nummer 3, supervinner. Jeg ble litt skuffet over denne sesongen her. Og så er det 9, Amazing Street, som er i bra form og har et OK startspor. 7, Raffolo står langt ut, rask fra start. Tja. Nei, det er vel en riktig favoritt her, men det blir i hvert fall ingen banker for meg i omgangen. Jørgen, hva er det? Jeg er også sliter med å finne ut hvem som skal vinne det løpet her. Fem hennes igjen med akkurat er nå alt for stor favoritt. Må prestere noe før man kan tro fullt og helt på det. Den ene med Anders, 2 Brage Inde. Nå står han endelig et godt spor og møter en helt annen motstand enn det han har gjort de siste gangene. Han har vært ute i knalltøffe selskap fra dårlig spor. Og, ja, spennende å se hva han kan få til nå. 9 Amazing Street, eventuelt tredjesten, men
Nei, her kan det fort dukke opp litt hva som helst. Enig, jeg synes Brage Hindø hadde vært en opplagt banker hvis jeg hadde visst at den hadde hatt form, men den har litt sånn usikker form, og så er det de samme argumentene som andre kom her med hennes jam, at det er, ja, den er ikke, den sliter med å vinne løp og gå sånne skikkelig pangløp, så jeg synes det er åpent, og man kan strø på litt her selv om det virker som at det er noen som er sjanseløse, så synes jeg det er interessant å bare og generelt strø på. Det var da vi gått gjennom omgangen her, ser vi plakaten. Det ble mye grønt i starten, og så er det mye forsvinn. Det er vel en, selv om det er noen store favoritter, så er det vel en sånn omgang som kan gi litt. Selvfølgelig også når det er dekpot i tillegg, der ligger en million ekstra der som er helt døde, som det er bare å ta for seg i den potten der, så det er selvfølgelig ekstra spennende å spille da når det er en liten jackpot ved siden av. Jeg tror som sagt at vi kan innlede ganske tynt, og så prøver vi å bygge på litt utover i runden. Deilig. Takk for at du var med på Teams, eller Zoom, eller hva det var, Jørgen. Du har fint bilde. Da takker vi for oss, og lykke til.